Men dere skal få møte Knut Lyngård, webdesigner og hans assistent Vibeke Tronsen, som vanligvis jobber for SO. I kveld så kommer de til studio fordi de er superraske til å sage. Knut Lyngård og hans assistent er nybakte verdensmestre fra Finland. Problemet til Knut Lyngård er at Torgrim har hypnotisert ham slik at saga bare går en vei. Han får aldri dratt saga si bakover. Du har tatt gull, tre gull i saging. Du har, er du assistenten hans? Det med saging har alltid lurt på. Hva er viktig når du skal saga over en plank som det er? Det er viktig at du har god balanse på saga, liksom. Mm. For hvis den begynner å svingle litt og sånn, så da mister du masse sekunder. Mm. Hva er din jobb som hans assistent? Holde. Du holder? Planken. Det er stort sett det du gjør å holde. Mm. Jeg ser du har tre medaljer. Den her er for hoppende saging. Hoppende saging? Hvordan fungerer det? Altså det er sånn, du får en trampoline. Mm. Og så er det en planke som står av cirka den høyden over der, liksom. Mm. Så må du, da bruker jeg også assistenten min da. Mm. For hun står på andre siden og så hopper samtidig. Mm. Med planken? Nei, med sagen. Med saga? Vi hopper opp sånn. Det er sånn dobbeltsag, sånn. En sånn. Ok. Bare at det er med to håndtak da. Den andre medaljen? Den her? Mm. Den er for vanlig saging. Det er for vanlig? Ja. Og den tredje har du for? Ja, den er litt spesiell da. Det er vakre de medaljene. Jeg er ganske imponert på det. Ja. Hva er spesielt med den? Nei, det husker jeg ikke helt. Det er liggende. Hvordan er liggende saging? Da ligger vi. Og jeg holder plankene av saget liggende. Det er som konkurranse. Mm. Så ligger jeg liksom under sånn da. Med saga og sånn. Og saga opp ned? Ja. Og holder planken over? Ja, hvis jeg ligger på ryggen da. Ok. Hvor lang tid bruker du på saga over en planke som det er? Cirka? Nei. Kommer an på hvor hardt jeg holder jeg veldig hardt, så tar det 5 sekunder. Ok. Den der er jo litt lettere, for den er litt sånn gammel. Kan du demonstrere den her? Ok. Skal vi ta tida på dere? Ja, det kan vi gjerne gjøre. Ok. Hvor lang tid tror du? Nei, vi satser på 3. 3 sekunder? Vi kan ta 4, men jeg tror vi skal klare på... Ok. Klar? Ja. Ferdig, gå! Hva er det du har gjort med den saga da? Jeg har ikke gjort noe med den saga. Har du noe problem med den? Det er bare sånn, det går bare en gang. Det går bare? Har du gjort noe med saga da? Ta den saga her da, hvis du har problem med den. Ser den grei ut? Mm. Ja. Det er sånn vi pleier å bruke. Det er sånn du bruker, ja, ok. Så da får vi liksom... Mm. Sånn. Ok, nå har vi farbeinen på 3. Ja, det er noe feil med hullet her. Kan jeg begynne på nytt igjen? Ja, det er ingen problem. Skal jeg ta det med medaljen din mens du holder på? Så. Du må være forsiktig da. Jeg skal være forsiktig. Ok. Jeg må bare... Er det lov å lage et sånt hakk før du begynner? Du får lov å lage et sånn, ikke noe særlig større enn det her. Liksom. Hva kaller du det hakket? Det er et sånn nybegynnerhakk. Nybegynnerhakk i VM? Ja. Nei, men det heter den teknikken liksom, at du lager et sånn lite hakk før du begynner, sånn at du skal lettere få begynt å sage. Okay. Hvis ikke, så blir det veldig sånn skranglete liksom, at du... Mm. Skal vi prøve da? Yes! Ferdig, gå! Jeg tror aldri jeg har dratt så hardt i noe andre som den saga der. Den ville ikke tilbake. Det var jo 10 år. Jeg tror du har... Vi har flere sager hvis du må bare prøve med flere sager. Litt... Den der er litt liten nå. Det er litt for små tagger på den her. Mm. Så da tror jeg ikke vi klarer på 3 sekunder. Nei, men hvis du er helt klart klar å sage over den planken, er jeg fornøyd i det. Ok. Du klar? Sånn, ja.
Har du puttet noe lim inn i her, eller sånn? Jeg har ikke puttet. Hva er problemet her? Jeg har ikke helt skjønt. Nei, den setter seg fast. Den sitter fast. Hvis du starter over, hvis du tar den ut igjen, skal jeg hjelpe deg å ta den ut. Den sitter ikke fast, og så sager du ned. Det må jo være kontinuitet i den sagingen at du får fram og tilbake. Nei, jeg tror du har gjort noe med planken her, da. Jeg har ikke gjort noe med planken, nei. Hvis du drar saga tilbake. Jaha, ja. Du har lagt sånne... Hva har jeg laget? Sånne pigger, da. Pigga. Eller, du har ødelagt planken, da. Ja, men da snur vi planken, da, så tar vi den til andre siden. Ja. Ok? Ok. Lager du? 1, 2, 3. Sånn, ja. Kanskje vi skal bytte opp slik at du kan holde det, så kan hun sage i stedet? Skal vi prøve det? Er dette noe som har hendt med dere før? Nei, det er sannsynligvis på grunn av når vi har hatt skikkelig intensiv saging. Altså sånn... Du har saga 3 dager på rad, liksom med sånn konkurranse. Ja, eller av konkurranse. Hvis du holder, så kan du få sager det da. Ja. Ja. Ser du det? Det blir ikke ille at assistenten din er flinkere enn jeg da. Men du gjør det ikke fort som jeg gjør da. Nei. Men du gjør jo ikke det hele, da. Hvor lang tid har det gått, da? Nei, det er god tid. Men ok. Skal du ta resten nå? Nå har jo... Dette her er jo ingen problem. Kom og kalle seg verdensmester her. Det blir litt sånn... Så tilbake. Jeg tror dere bare bløffet oss, ja, altså. Ja, men de har jo medaljen her, da. Ja, de kan gjøre og knabbe av hvor som helst. Altså, jeg går ikke med sånn... Det er ikke arbeidet, liksom. Så det her er sånn... Jeg vil feste sagene til, også. Ok. Så altså, liksom... Jeg har litt peiling på det. Nei, jeg ser jo du har litt peiling. Men det er som sagt helt sikkert et eller annet med... At muskelen har blitt litt sånn sliten, nei, sånn, og... Nei, det tror jeg også. Etter det. Takk til publikum. Takk til de som interesserte. Takk for meg.